Jeg jo teknisk interessert og jo utdannet ingeniør. Så jeg har jo vært interessert i alt mulig teknikk siden jeg var bitte liten. Så da var det jo ganske naturlig når vi hadde mulighetene og vi hadde lokalitetene og hadde erfaringen til faren min. Han hadde også sveiset mye bil, og det er en veldig fin erfaring når vi skal hindre at det rister. Antirust, det jo en bedrift som holder på med understedsbehandling av biler med olje. Og vi holder til på Funnerud gård i Eisbø. Vi behandler i året ca. 2000 biler. Det startet med 300 biler den første høsten i 88. Hvis den våt, så starter vi tørkinga med en gang. Og så gjør vi rein bilen med trykkluft. Etter at den tørr og rein, så sprøyter vi olje i hjulkassene og under hele bilen. Så går vi inn i hullrommet, kanaler, rammevanger, dører, bakluke og sprøyter. Vi har jo en ny olje nå som landoljebasert. Vi ble veldig imponert over hvor effektiv den var. Sånn at vi er veldig sikre på at vi nå har en mer effektiv behandling enn vi har hatt noen gang før. Vi har fire ansatte som driver med understedsbehandlinger på heltid. Og de har jo veldig lang erfaring alle sammen og har sprøytet flere tusen biler, sånn at de kjenner både gamle og nye biler ut og inn. Nå er det jo mange verksteder som direkte anbefaler folk å komme hit og få oljebehandling. At det er ikke så mange andre som driver. Derfor så har vi kunder fra alle landets fylker som kommer hit. Vi ser alltid over bilen og sier ifra til kunden hvis de oppdager noe som kunden trenger og har nytte av å vite om. Vi sier noe om tilstand på bilen. Og vi gir tilbakemelding hvis vi ser åpenbare feil. Nå har vi holdt på i 25 år, og vi blir mer og mer trygge på at det vi driver med, det virker. Erfaringen etter så mange år forteller oss at de bilene som kommer gjentagende ganger og får understedsbehandling, de ruster ikke. Og de som kommer hit med rust som har begynt, der klarer vi å stoppe rust som i gang med den behandlingen vi driver med. Det det ingen annen behandling som kan tilby.